charte et fly, for nå er vi på vei til, eller nå er vi i Bodø for å komme videre til cupfinalen, så dette ser vi veldig frem til. Det er en god blanding av supportere og sponsorer og ansatte, og så en fin gjeng. Fantastisk, er det ikke det, Lasse? Ja, helt konge, helt konge. Først og fremst er det viktig for laget faktisk at supporterne er her oppe. Det er jo en stor giv ute i Viking nå, så folk har lyst til å være med og være på oppturen med Viking nå, så det er jo kjempegøy at det er så mest 200 stykker reiser til Bodø på en torsdag midt i uka. Midnatt, de står her inne. Nei, jeg blir stolt, og den andre gangen vi gjør, så er vi på gang. Vi tar det på søndag. Vi tar det neste gang. Vi tar det på søndag.